Ja, det var sjukt interessant å se. Jo da. Nei da. Vi kan si at Froske grunn. Ja! Eller blå. Ja, brun. Brun og grå. Brun. Som den stygge konteineren. Nei, de er litt grønn. Er de ikke det? Ja, med rosa frykka og oransje hatt. Som den grønne plomst på. Og så står det, I love you, my mama. Bobbler. Så står det, I love you, mama. På hatten. I gul skrift. Og så har han turkist. Oi! Kvit kram. Silje, what's here? Jeg har ikke kvit kram. Snakk om.